Ja, hei alle sammen. Og tusen takk for at jeg fikk lov til å komme hit i dag og snakke for dere. Dere som er ute i kommunene, dere som er der som barn og unge faktisk lever livene sine. Det er det aller viktigste for barn og unge skjer. Dere som har makt og mulighet til å virkelig føre til endring for barn og unge i livene deres. Jeg blir ofte spurt når jeg er rundt omkring på skolebesøk, rundt omkring i kommuner, og snakker med barn og unge om hva som er min favorittartikkel i Barnekonvensjonen. Og da pleier jeg å si at det er artikkel 12. Barns rett til å bli hørt og bli tatt på alvor, til å få si meningen sin og til å få delta i samfunnet. Og hvorfor er jeg så opptatt av det da? Jo, det er jo fordi at det er helt grunnleggende i forhold til det ansvaret vi har i forhold til barn. Både i forhold til å bygge gode tilbud, bygge gode kommuner, bygge ting som faktisk virker på vegne av barn og unge. Og det er også helt vesentlig for å kunne beskytte barn. Barnekonvensjonen, som dere sikkert vet, består av 42 artikler, og vi pleier ofte å dele det opp i tre bolker. Det er rett til å delta, det er rett til gode tjenestetilbud som helse, utdanning, barnevern, og det er rett til beskyttelse, som for eksempel beskyttelse mot vold, beskyttelse mot diskriminering. Og disse artiklene henger sammen, og for å kunne beskytte, for å kunne bygge gode tilbud til barn og unge, så må vi la barn og unge delta. Det er de som er ekspertene på eget liv, det er de som vet hva de trenger, det er de som vet hvor skoen trykker. Og med all respekt å melde, vi er voksne, selv om vi kanskje tror at vi vet hva barn og unge trenger og mener, så opplever i hvert fall jeg i arbeidet mitt at jeg veldig ofte tar grundig feil. Og det å snakke med barn og unge, det er det aller viktigste i mitt eget arbeid i forhold til å sørge for at det vi barneombudet gjør faktisk treffer, og at vi sørger for en reell endring for de som er der ute. Barn har rett til å delta i alle områder i livet sitt. Det betyr både i familien på enkeltindividnivå, det betyr når de driver med fritidsaktiviteter, og det betyr også selvfølgelig i kommunen. Det vi også ser når vi er rundt omkring i Norge, det er at det er veldig variabelt hvor gode kommunene er i forhold til å involvere barn og unge i det arbeidet de gjør. Det er veldig, veldig store forskjeller. Jeg mener at veldig mange kan gjøre mer. Det vil gjøre både arbeidet kommunen bedriver mer trivsikkert, men også veldig mye mer morsomt for dere som jobber der ute. For det er et annet spørsmål jeg ofte får, hva som er den morsomste tingen ved det å være barneombud. Og det er faktisk med hånda på hjertet, alle møtene med barn og unge og den fantastiske lærdommen, alle de gode tipsene og rådene som jeg får i møte med disse barna. Ofte så blir jeg spurt om hvorfor er det så viktig å la barn og unge delta. Er ikke det litt sånn luksusfenomen i en vestlig verden at vi hele tiden skal involvere barn? Bør de ikke få lov til å bare være barn, og har de ikke nok med sitt eget, og er det ikke vi voksnes ansvar å ta beslutninger på vegne av dem? Og da har jeg lyst til å spørre, hadde dere tenkt at det var ok hvis lederne på arbeidsplassen deres hadde tenkt på den måten om dere? Det er jo faktisk sånn at barn og unge, de har akkurat de samme behovene som vi voksne har. Det å få delta og bli hørt, det dreier seg jo i ytterste konsekvens faktisk om det å bli sett, det å bli verdsatt, det å føle at du betyr noe, at du er viktig, at dine meninger og oppfatninger omkring deg selv og livet ditt er verdt å høre på for andre. Og der er det viktig å huske på at barn og unge, de har akkurat de samme behovene, de samme følelsene som vi voksne. Så først og fremst så skal vi høre barn, fordi at det er å vise respekt for barn, og det er å vise at barn og unge er riktige og viktige. I tillegg skal vi selvfølgelig også høre barn, fordi at det gir bedre treffsikkerhet i alle tiltakene vi setter inn. Det gjør at de pengene vi bruker ute i kommunen faktisk investeres på best mulig måte, at vi får good value for money. Og vi har sett ganske mange eksempler på at kommuner ofte bommer i tiltakene sine når de ikke har involvert barn og unge i arbeidet sitt. For det tredje så er faktisk det å høre barn og unge også en forpliktelse vi har etter lovverket.
Og som barneombud så kan jeg jo ikke stå her i dag uten å fortelle dere litt om hva barnekonvensjonen faktisk sier om dette, og hva også barnekomiteen har sagt. Som jeg sa, så står det i artikkel 12 i barnekonvensjonen at barn og unge har rett til å bli hørt. Nå er også dette en rettighet som har kommet inn i grunnloven. Barnekomiteen i Genève, de skriver følgende om deltagelse og barns rett til å bli hørt i sin generelle kommentar om artikkel 12 i barnekonvensjonen. Begrepet deltagelse, det markerer at det å inkludere barn i en prosess, det skal ikke være forbigående, men det skal være utgangspunktet for en aktiv utveksling av synspunkter mellom barn og voksne, om utvikling av politiske linjer, programmer og tiltak i alle sammenhenger som er relevante for barns liv. Altså ikke bare en enkeltsamtale, men det å gi barn muligheter for å virkelig delta og bli hørt i prosesser og over tid. Det sier videre i sin generelle kommentar, som jeg også oppfordrer alle til å lese, for den er veldig god. De sier at for at artikkel 12 skal kunne gjennomføres på en meningsfylt måte, må man fjerne alle juridiske, politiske, økonomiske, sosiale og kulturelle hindringer som står i veien for at barn skal få anledning til å bli hørt. Det krever at man er beredt til å utfordre gamle forestillinger om barns evner og kapasitet, og oppmuntre til utvikling av et miljø der barn kan utvikle og bruke sine evner. Dette er ganske sterke og ganske tydelige ord fra barnekomiteen, og det er en veldig tydelig beskjed til alle dere der ute i kommunene, som faktisk også er bundet og forpliktet av barnekonvensjonen, om å ta skikkelig grep for å sørge for å tilrettelegge for at barn og unge skal bli hørt. For det er voksnes ansvar å legge til rette for dette. Vi kan ikke forvente at barn og unge på eget initiativ skal delta. Det er vi voksne som må legge til rette for å få god deltakelse. Det er tre arenaer i kommunen som jeg har lyst til å si litt om i dag, der det er veldig viktig at barn og unge får delta. Det er når det gjelder skole, det er når det gjelder helse, og det er også selve politikkutviklingen i kommunen. Når det gjelder skole, så er jo det en av de arenaene som vi i Barneombudet besøker veldig ofte. Vi er på masse skolebesøk for å høre barn og unge rundt omkring i kommunene hvordan de har det, og hva de er opptatt av. Da forteller vi om barnekonvensjonen og retten de har til å bli hørt, også i for eksempel elevrådsarbeid og i det hele tatt egentlig i forhold til alt arbeid som skjer på skolen. Da gjør vi ofte en øvelse som heter stem med føttene, der elevene skal gå i ett hjørne hvis de er enige i en påstand, og et annet hjørne hvis de er uenige. Så stiller vi gjerne påstanden. Føler du at rektor på skolen din tar det på alvor? Dessverre så er det veldig mange som går i nei-hjørnet. Så spør vi også, føler du at læreren på skolen lar deg medvirke i planlegging, gjennomføring og evaluering av undervisningen? Og det kommer kanskje ikke som noe bombe at det fremdeles er veldig mange som går i nei-hjørnet. Dette viser oss at vi fremdeles har et ganske langt stykke å gå i forhold til meningsfull og god medvirkning og deltakelse på den aller viktigste arenaen for barn i Norge, nemlig på skolen. Alt for mange ser på dette med elevråd som et litt sånn pliktløp, der man kan ha noen hyggelige utvekslinger, kanskje om hva som skal være menyen i kantina, eller kanskje få noen penger til å bestemme årets kulturdag på skolen. Men det er det som jeg pleier å kalle kransekakemedvirkning. Ekte medvirkning og deltakelse. Det er nettopp dette at barn og unge skal involveres i alt det arbeidet som skjer på skolen. I planleggingen, evalueringen, gjennomføringen av undervisningen. Det skal kunne gi tilbakemeldinger om hvordan undervisningen fungerer for dem, om de lærer godt, om de blir motiverte. Dette vet ungene best selv. Og ved å innhente den kunnskapen, så kan vi også sørge for å bygge en skole der elevene lærer best mulig. Og det ser vi at de skolene som har god gjennomføring av sin medvirkning, der barn og unge virkelig føler seg involvert, de opplever også mer engasjerte barn, barn som har mer eierforhold til skolen sin, og bedre resultater. Så vi kan jo spørre oss om det er på en måte moralsk og etisk lurt å lære barn å regne og skrive, men faktisk ikke gi dem en utdannelse i medvirkning og deltakelse, og hva det faktisk betyr å leve i et reelt demokrati.
Når det gjelder helse, så det også en sektor der vi dessverre ser at barn og unge ute i kommunene ofte ikke høres. Selv jeg barnelege og har erfaring fra sykehusvesenet. Det jo selvfølgelig ikke en bransje som kanskje så viktig for dere, men jeg selv som barnelege var alt for dårlig til å spørre barn og unge på sykehuset om denne behandlingen du får nå, fungerer den for deg? Er det sånn at du føler deg trygg når du kommer på sykehuset? Vet du hva du skal gjøre når du kommer hjem? Er det tilbudet vi gir deg her faktisk noe som med på å gjøre deg friskere? Sånn det også veldig ofte i kommunen. Et eksempel kan være skolehelsetjenesten. Det en veldig viktig tjeneste for alle barn og unge som vi har snakket med i barneombudet. Og de har masse tips om hvordan den kan gjøres bedre. Vi har gitt ut en rapport som heter Helse på barns premisser, der de kommer med ekstremt gode råd omkring både kunnskap man trenger å ha, bemanning, hvordan den bør ligge rent praktisk, hvorfor tjenesten så viktig, og hva som skal til for at barn og unge i risikosonen skal oppsøke helsesøster når de faktisk trenger hjelp. Så det utrolig viktig for at barna faktisk skal bruke helsesøster, for at de skal komme og fortelle når det noe som vanskelig hjemme. Kanskje du utsatt for vold og overgrep, kanskje det mobbing på skolen, kanskje det rus, lette psykiske problemer. Hvis helsesøster og skolehelsetjenesten tilgjengelig og bygd på en måte som gjør at barn og unge bruker den tjenesten, så kan vi finne dem, disse barna, rett og slett før det går for langt, og de ender opp i disse kategoriene som vi så forrige foredragsholder snakket om. Det tredje punktet jeg har lyst til å si noe om utviklingen av politikk generelt i kommunen. Det kjempeviktig med dette med ungdomsråd, og det skal og bør jo alle kommuner ha på plass. Nå kommer det også noen retningslinjer i forhold til hvordan disse ungdomsrådene skal drives. Det kanskje et av de områdene vi ser størst forskjell på når det gjelder kommune til kommune Norge. Hvordan kommuneledelsen faktisk legger til rette for at barn og unge skal bli hørt. Og så det sånn at veldig mange kommuner bekymret for fraflytting, for eksempel. Og hva kan man gjøre da som klokere enn å involvere barn og unge i hvordan bygge en god kommune som gjør at du har lyst til å være barn og ung og har lyst til å komme tilbake til kommunen din en gang i framtiden når du kanskje selv får barn og ferdig med å studere. Så det å la ungdomsråd få jobbe med meningsfylte ting, det å la dem få en reell innflytelse på politikken i kommunen, og igjen ikke bare drive med kransekakemedvirkning, det mener vi i Barneombudet at faktisk bygger kommuner som bedre for barn og unge å bo i, og øker sjansen for at barna og ungdommene skal komme tilbake senere. Dessverre det fremdeles en del motargumenter der ute i forhold til å la barn og unge delta. Mange mener at de ikke modne nok, mange mener at de ikke kompetente nok. Noen vet at dette skummelt, og at det å tillegge barn alt for stort ansvar. Men så det veldig viktig også å presisere at det å la barn og unge delta også i meningen sin, det betyr jo ikke at barn og unge skal få bestemme alt. Det in the end selvfølgelig vi voksne som skal ta avgjørelsene. Men det å la barn få delta, det å gi dem god informasjon, god tid, la dem få komme med meningene sine, ta dem på alvor, og så forklare i etterkant hvorfor man kanskje må ta en annen avgjørelse enn det barna og ungdommene har ønsket seg selv. Og det ser vi også at det bygger mye større både respekt og forståelse for både ting som, og politiske avgjørelser som tas i kommunen, også i forhold til regelverk og hvordan man for eksempel drifter en skole til avgjørelser som tas i barnevernet. Vi kan jo igjen bare tenke på oss selv. Hvis vi ikke hadde fått delta i en prosess, så ikke fått noe som helst forklaring i det hele tatt heller på hvorfor et resultat ble annerledes enn det vi selv ønsket, så ville vi følt oss veldig maktesløse, veldig stilt på siden og følt lite eierskap og lojalitet til resultatet fremover. Hvis vi skal sammenligne med andre land, så det klart at i Norge så vi ganske gode på medvirkning og deltagelse. Men vi har et langt stykke å gå. Og dere som sitter her, som jeg sa i innledningen, dere nøkkelen til å få dette til å fungere. Så jeg vil gjerne oppfordre alle dere som kanskje rådmenn, som ledere for om det helse eller barnevern eller oppvekst eller andre instanser i kommunen. Gå hjem,
ta med dere inspirasjon. Bestem dere for å snakke med barn og unge og involvere dem i arbeidet deres. Det ikke skummelt, det morsomt. Hvis man har lyst til å lære litt mer om hvordan det kan gjøres i praksis, så har vi en eksperthåndbok som ligger tilgjengelig på nettsidene våre, der man kan få en god del gode råd. Og jeg har dessverre ikke tid til å stå her i... Det ville tatt ganske lang tid å fortelle dere hvordan dere skal gjøre det i praksis. Det viktigste nå synes jeg å inspirere dere til å faktisk ta grep og gjøre det når dere kommer hjem. Og vi ser også at de kommunene der ledelsen involvert, der dette fundamentert helt til topps i kommunen, det de kommunene som virkelig lykkes. Så jeg håper dere nå drar hjem, tar med dere dette budskapet, åpner kommunedøra for alle barn og unge og deres meninger, innspill og synspunkter i forhold til å bygge gode kommunene og gjøre akkurat deres kommune til Norges beste å vokse opp i for barn og unge. Så lykke til med den kjempeviktige jobben dere har foran dere når dere kommer hjem. Tusen takk for meg.